en siste hilsen til fansen før vi setter ut for? Ikke prøv dette. Ja. Det burde stå sånn under, ikke prøv dette hjemme. Og så er det jo internasjonale stjerner. Vil du ta en på engelsk også? Ok, don't try this at home, please. And we love you guys. This is jeg tror det for det meste bare norske som sier. I love you guys too. Everybody, I love you. Everybody. Don't try this. Don't I love try you guys. Yeah. Ok, da kjører vi. Dere klar? Ja. Yes! Kom an! Oi, oi, oi! Ja da! Kom an!